i Norge de siste årene, og hvor lite som har skjedd på egentlig de andre områdene også, altså på energieffektivisering, hvor vi har et kjempepotensial. Vi kan spare i løpet av 10 år energien tilsvarende 600 000. Det ikke noen skam at ikke vi har bygget et kjempe vindmøllepark i Norge nå? Nei, jeg mener at dersom vi skal satse på vindkraft i Norge nå, så må det være på land. Hvorfor det? Tror du det har noe med lønnsomheten, at vindkraft uansett ikke kan konkurrere med vår vannkraft? Fordi offshore vind vil kreve støtte på et helt annet nivå enn det vi har forestilt oss. Mm-hmm. Og da må man bygge på land? Jeg ville starte på land, for der er teknologien klar. Der kan vi gjøre det når som helst. Der har vi masse planer som bare ligger der og venter. Og det å snakke om fornybar energi i en debatt om Stoltenberg er veldig relevant. Mm. Fordi kanskje den største proppen for fornybar energisatsing i Norge gjennom mange år har vært Jens Stoltenberg. Og jeg fant i arkivet... Ut fra hva? Hvorfor har han vært imot det? Han som er så fornuftig. Ja, hvor har du det fra? Nei, jeg synes ikke. Det er egentlig ikke noe jeg liker, og så plutselig så skifter det til bare en tåkefyrste, men ok. Ja, men jeg tror hvis vi ser ved mange veiskiller, så er det Jens Stoltenberg som har satt ned foten. Personlig? Ja, og det er det som er så slutt. For bare, altså jeg fant i Natur og Ungdoms sitt arkiv, fant jeg en pressemelding fra tidlig på 2000-tallet, da Stoltenberg... var i, hva skal jeg si, business forrige gang. Og da sendte Natur og Ungdom ut en pressemelding hvor overskriften var «Jens Stoltenberg må hate fornybar energi». Og det er ganske mange ganger etter det vi har kunnet sende akkurat den samme pressemeldingen. Og bare de siste årene så ser vi at først så hadde man da, i starten av 2006, så brøt Norge sertifikatforhandlingene med Sverige. Jens satt ned foten. Jo, men dette er en lønnsomhet som gjør en kostnadseffektivitetsbetraktning, er det ikke det da? Ja, men det er vel hans argument for ikke å ville satse på fornybar energi. Mm. Men det er få land i Europa som har så gode vindressurser som det Norge har. Og da er det jo spørsmålet om ikke vi skal ta det i bruk. I Tyskland så har de langt dårligere vindressurser enn det vi har, men har subsidiert vindmøllene og har langt mer vindkraft enn det vi har fått til. Og så skulle man ha et nytt støtteregime. Igjen så vil statsministerens kontor gi lite penger per produsert kilowattime. Så det er ikke, altså, det er ikke lokal motstand mot at man ødelegger synsrammen med vindmøller og sånt, og man er redd for ørner som flyr inn i det. Det er ikke det som er hovedskylden til at det bygger ut så lite. Nei, det er ikke hovedansvaret. Så planene ligger der, og dersom regjeringen ønsket det, så kunne de jo bare gitt disse pengene, og så ville vi hatt flere vindmøller opp å stå. Og vi vet fra lekkasjer i regjeringen også at det er flere initiativ som har kommet, hvor Olje- og energidepartementet og Finansdepartementet er enige om et forslag, og så stoppes det på statsministerens kontor. Det er god lære å ta sin fiende i beste mening, på en måte. Og hva tror du er Stoltenbergs nasjonale, tross alt da, bak dette, som du sier? Jeg tror at det er det som jeg har vært inne om gang på gang på gang, at det ikke regnes som kostnadseffektivt nok. Hva da regnes ikke som godt? Og skulle subsidiere vindmøller. Og så sier jo du... Og som klimatiltak så vil det være andre... tiltak som er mer... Det kommer jo helt an på hvor mye du vil kutte utslippene, sant? I Norge så har vi 190 terawattimer med fossil energi. Hvis vi skal få med utslippene, så er det de 190 vi må gjøre noe med. Og da klarer vi ikke å spare alt det, da er vi nødt til å erstatte det med fornybar energi, og den må komme fra et sted. Og de få fossene vi har igjen, de må få dure og gå i fred. Marianne Martinsen, du som er partifelle. Ja, da kan jeg avtale at Jens Stoltenberg også har en naturverner langt inni seg som spiller en viss rolle i dette her. Ja vel. Men altså, han har en viss forståelse for dette her med synsvann og visstolten og sånn. Ja, men hvis jeg får starte resonemanget litt tidligere enn det, så er det klart, hvis vi for eksempel ser på vindsatsingen av Norge de siste årene, helt åpenbart, det har skjedd lite på vind. Og det, altså ikke sant, Det handler ikke bare om penger. Det er mange prosjekter som det har gitt penger til som fortsatt på en måte ligger på is, og som aldri har blitt noen ting av. Delvis så har det å gjøre med at folk synes at det er stygt, og de er redde for å få epilepsianfall, og de protesterer, og man kan se kulturminnet derfra. Sånn. Det er ganske problematisk. Og der har jo miljøbevegelsen også vært ganske splittet i sin holdning til dette her. Og så har det delvis hatt med å gjøre at
at bransjen selv har drivet litt sånn spill med regjeringen i forhold til støtteregimer og ventet på nye støtteregimer og kommer i grønne sertifikaten og altså, vi sitter og holder på prosjektene for å se om vi kan få mer lønnsomhet ut av det. Men så, altså jeg er genuint for å satse på fornybar energi. Men det er faktisk noen dilemmaer knyttet til det også. Ut fra det Astrup sier primært, ut fra nei, det teknologiutvikling og sånt her hjemme, men for så for... Nei, men ikke sant, se på hva Norge er nå. Norge er et land hvor vi har energioverskudd, sant? Og det er klart at det ligger mye muligheter å skulle eksportere til Europa, erstatte gullkraft, altså alle disse resonemangene, men det å bruke mange penger på å bygge ut kraft som vi strengt tatt ikke trenger, som innebærer naturinngrep. Jeg ser at det dilemmaer rundt det. Så jeg likevel for å gjøre det, med altså, strenge konsesjonsrunder, la de fossene som er igjen fortsette å renne gå, og så videre, og så videre. Men vi er nødt til å sørge for at det kraft som blir brukt på fornuftig måte. Vi kan for eksempel bruke til å elektrifisere sokkelen, eller til å elektrifisere bilparken, men det er, sånn, men det er begrenset hvor stor... Er det ikke sånn at den kraften som produseres her, uansett hvor mye reiser, det kunne da nettopp sendes ut og sendes ut for å erstatte kull og sokkel? Da må vi ha mye mer overføringskapasitet. Og det der min positive holdning... Så det store klimatiltaket er å la staten et lage kabler av uante dimensjoner. Ja, hvis vi skal satse massivt på havvind, så vil det være en veldig god idé, men det ironiske er at vi ikke har en dritt, holdt jeg å si, for norsk klimaregnskap, sant? Ja, men det vil du ikke ha, du kutter ikke utslipp når du gjør det. Men, nei, du skjønner det, ja. At det å produsere masse vind til havs, eksportere den rett til Europa, kutter ikke norsk utslipp. Nei, det gjør det ikke for sånn. Nei, det blir på en måte en slags indirekte utenlandsk tiltak. Men for sånn litt da? Ja, absolutt bra, og jeg veldig, veldig for det, og jeg tror at det kan bli mye mer lønnsomhet i dette her enn det Astrup kanskje tror. Rett og slett fordi at man nå skal gjøre mye i Europa. Man har fornybardirektivet som legger ganske strenge krav på mange av EUs medlemsland, som kommer til å gjøre at de blir nødt til å kjøpe fornybarkraft i, nesten uansett hvor dyr den blir. Det er jo noe av grunnen til at Storbritannia selv satser så massivt og subsidierer på et helt absurd nivå i forhold til hva vi holder på med her. Fordi at de er et land som har fyrt av på kull, og så skal... Statkraft vil bygge ut i Storbritannia, vil ha noen subsidier? Ja, de er inne på et tungt subsidiert prosjekt. Og det synes jeg er kjempefint, fordi at både Statoil og Statkraft kommer til å lære mye av å være med der. Og det er forhåpentligvis kunnskap som de kan ta med seg når vi satser i Norge. Spørsmål fra staten første måned. Bare få det med. Det er litt interessant, Marianne, du sier at vi har nok energi. Når 190 terawatt med fossil bruk, 90 på sokkelen og 100 innenlands. Og 123 terawatt med strøm. Hvor er den jorden, hvis vi skal kutte det fossile, hvor er den strømmen da? Hvor er den energien? Jeg har prøvd å finne ut hvor mye energi vi for eksempel trenger hvis 10% av norsk bilpark skulle vært over på el i løpet av kort tid. Da snakker vi et par år, ikke sant? 1-1,5 terawattimer. Vi bruker 120. Altså det er faktisk begrenset hvor mye kraft vi som nasjon trenger. Vi har også et enormt potensial på energieffektivisering som vi ikke har tatt ut. Og det er mer miljøvennlig, mener jeg, å spare energi enn å produsere mer av den. Så, ja. Vi forbruker 190 terawatt i året med fossil energi, domestik. Vi bruker kull, flere terawatt med kull, med null i avgift. Det har vært veldig lite import av kullkraft fra Europa til Norge de siste årene, rett og slett fordi at vi er et land som er i ferd med å bevege oss over i en overskuddssituasjon. Hele Norden er det. Vi har ganske mye mer kraft enn det vi trenger. Noe av det henger sammen med at svenskene har sluttet med industri i en helt stor skala. Yngve Nilsen, du skal snakke straks for, men først du som spurte fra salen, hvordan kan du så mye om terawatt til? Jeg interesserer meg genuint for dette her. Ja. Og jobber med det? Ja, jeg jobber med det, og jeg satt meg egentlig inn i en teknisk løsning som har blitt litt politisk på Gravmeier, og det er ikke sant. Altså hvis du gjenstående mener at forurenser skal betale, så lurer jeg på om det tildeler man halvparten av industrien gratis kvoter og setter ned fossil kostnad i bruk i jord. Og i forfjor satt man ned grunnavgiften på fossil oljeindustrien. Vi bruker altså veldig mye olje i industrien, og så lar vi det bli billig, og det er for billig å bruke det. Altså, kull koster 8 øre kilowatten, og naturgass koster 11 øre, så skjønner vi som betaler 30 øre pluss avgiftene for strømmen at det er en viss spredning der. Ingrid Nilsen, du hadde jo egentlig... Jeg føler nå at nå er vi kommet dit hvor alle klimadebatter og alle... Alt som har med energi og miljø ender til slutt opp her med
hvor mye trenger vi? Altså, det ender opp med forbrukerledd, da.